Yes, da har vi to voksne personer, skal vi kalle det, i stolene med meg her på, håper å si studio direkte, i hvert fall på direkten fra Elihu. Og det er Eva og Sven Olsen. Hjertelig velkommen. Har dere skrudd på mikkene deres? Hvis det lyser grønt. Da må vi sjekke her. Der skal vi se. Har du? Der. Får vi noe lyd? Sånn. Ikke på. Nei. Det lyser i hvert fall grønt. Eva er på. Ja. Skal vi sjekke den en gang til, Sven? Kan det være da? Slå han av og på igjen da. Sånn. Nei. Er det lyd? Nei. Nei. Vi tar det med fingerspråk, Sven. Nei. Kom igjen, en gang til, skal vi se. Jeg får ta og kikke her. Den er... Ja, den skal være på. Det er skaden. Ja. Ja, men da får vi heller bruke felles mikk eller noe sånt. Men i alle fall. Eva og Sven, dere har vært med lenge her i menigheten. Ja, god stund. Ja, egentlig før meg, så var dere en del av fellesskapet. Dere skal få fortelle en del ifra hva dere har vært med i livet deres. Og først så vet jeg at Sven, du hadde en ganske radikal frelsesopplevelse. Nå har du fått ny mix, så da kan du bruke den. Vi skal få høre den litt mer mot slutten av programmet. Det blir veldig spennende. Jeg har hørt i hvert fall en god del av den før. Vet at den er spennende. Men begge to har dere egne vitnesbyrd på hva Jesus har gjort for dere. Hvordan ble du en kristen, Eva? Kan jeg begynne med deg litt, Anne? Ja, altså jeg er jo født og vokst opp i et kristent hjem da, sånn at jeg gikk på møte fra jeg ble født, tenker jeg. Ja. Men da jeg var i 20-årsalderen, så vendte jeg Gud litt i ryggen og sa, farvel Gud, jeg vil ikke ha noe mer med deg å gjøre. For jeg var litt sinnet på kristne, sinnet på Gud. Det var mye religiøsitet rundt meg, mye krav og bud. Og jeg tenkte at jeg holder ikke mål til å være en sånn prakteksemplar av en kristen. Men da jeg var 24 år, da, så var det noen som dro meg med på et sted som heter Kvan Kristensenter. Da var jeg student, og jeg hadde tenkt at nå skal jeg vise at jeg kan leve bra uten Gud, tenkte jeg. Og vise mennesker at jeg trenger ikke noe Gud, liksom. Jeg kan klare meg fint, og jeg skal bli til noe av meg selv. Men hver gang når jeg la meg på kvelden, da kom det der tanken at tenk om jeg dør i natt og jeg ikke er frelst, så kommer jeg ikke til himmelen i hvert fall. Sånn at jeg hadde en del ganger jeg sa, Gud, bare overlever dette, så skal jeg tro på deg igjen. Men så ble jeg med på møte da. Og etter noen måneder så bare bestemte jeg meg for at jeg vil bare gi livet mitt til Jesus. Jeg ønsker å tilhøre han. Jeg ønsker at han skal flytte inn i livet mitt og gi meg av sin fred. Og det gjorde jeg bare alene på rommet mitt. Og bare ba Jesus flytte inn i livet mitt og bli min frelser og Gud. Og det gjorde han. Og jeg husker, den opplevelsen hadde vært at jeg fikk en sånn veldig fred inni meg. Jeg bare visste at nå tilhører jeg Gud. Nå er han faren min. Nå er jeg trygg, og Jesus er med meg. Og det ble så klart med akkurat det der som har vært egentlig hele livet mitt, at han er min Jesus. Ikke sånn, han er for meg, han er ikke imot meg, han er med meg hver eneste, han er glad i meg. Og det tror jeg er det viktigste faktisk for meg i livet mitt, at han er min Jesus. At jeg elsker han. Så herlig. Så det at du vokste opp i et kristent hjem, det
det är klart, det var säkert mycket gott med det och du fick höra många av historien om Jesus och sån. Men personlig, han måste bli personlig för dig då, ska vi si det sån? Jesus måste bli personlig för dig. Ja. Ja, han måste bli personlig och så det också uppleva att bli döpt i den helige ande. Ja. Och bli fylld av hans ande, för det hade inte jag hört om förr. Okej. Okay. Så det var ju mycket att pröva och göra så gott en kunde. Aha. Ikke sant? For jeg, egentlig, så, jeg trodde jo på Jesus hele tiden, egentlig. Ja. Men akkurat det der med å bli fylt med den hellige ånd, det var noe som manglet. Og der jeg, i de kretsene jeg gikk, så var ikke det noe som de pratet om. Mm. Og det var heller litt sånn at det skal du være forsiktig med. Mm. Så når jeg opplevde det, da ble alt nytt. Amen. For da kjente jeg det at du, det står det om å få et kjødehjerte, ikke sant? Et hjerte som bare kjenner og opplever at du tilhører Gud. Mm. Og at du er ett med han, og alt blir så annerledes og så nytt når Gud får fylle deg med sin ånd og sin kraft. Det hørtes egentlig helt fantastisk ut. Mm. Og kanskje du som er med i dag ikke har opplevd å bli fylt med den hellige ånd. Da burde du be Gud fylle deg med sin hellige ånd, sånn som Eva opplevde det. I pinsa så snakket vi om den hellige ånd. Og da, spesielt på mandag, så var Jan som var med i studio, og han snakket om konkret det med å være fylt og lede av den hellige ånd, og bli fylt av den hellige ånd. Så se gjerne på det. Det ligger ute både på Facebook og på YouTube og på nettsida vår nå. Da kan du se mer om det, og akkurat det med den hellige ånd da. Hvor viktig han er for det kristne livet. Så spennende og så moro å høre, Eva. Dere har nå som disse ukene har gått da, hvor det har vært sånn smittevernsregler og begrensninger på mange ting og litt spesielle omstendigheter i landet vårt, så har ikke dere lagt på akkurat på latsida, har jeg fått høre. Kan dere fortelle litt om hva dere har fått være med på nå i disse ukene som har gått? Så da må du bruke den, Sven. Ja, er det noe spesielt ut? Det lyser det nå. Ja. Hallo? Der var det lyd. Er det lyd? Ja. Ja, takk og lov. Ja, var det noe spesielt, Olga, du tenkte på? Ja, jeg tenkte litt på det at vi, vi som menighet, vi er ikke bare aktive på TV, på nettsendinger eller i nærområdet. Forresten, jeg har sett dere ofte på Erikshjelpen, ute på SEM. Dere er med der som frivillige og gjør en kjempeinnsats for andre der ute i vårt eget nærområde. Men dere gjør en innsats for mennesker også litt lengre unna, tenkte jeg på. Kunne du, eller en av dere, fortelle litt om hva dere har vært med på nå de siste ukene? Jeg kan jo fortelle litt hvordan det startet. Det var jo, Eva er ofte i samtale med Inga nede i Georgia. Hun ble jo bedt til frelse for i Tver, hun og mann, og de flyttet jo til Georgia. Tver, ja. Hvor er Tver henne? Tver er en by i Russland. Akkurat. Ja. Så nå snakker vi om misjon egentlig nå da. Ja, der bodde vi nesten halvannet år, jeg og Eva, og så kom du og Tone og tok over, og bodde over et år da. Ja, cirka det. Roar Oljemark var med, og han var også der. Og... Det begynner å bli en stund siden det her, Sven. Ja, det må jo være mange år siden jeg tenker det. 94, 95. 25 år siden. Ja, 6, 27. Ja, faktisk. Ja. Ja, og der ble dere kjent med noen mennesker. Ja, og så hadde det seg sånn at de snakket med hverandre fra Tbilisi og hjemme i stua vår. Og så fikk Eva høre at under denne pandemien at det var jo karantene, hele byen, hele landet var stengt. Folk fikk ikke gå ut nesten og handle, altså. Det var helt sprøtt, og folk fikk ikke gå på jobb, og... Og der er det ikke det sosiale nettverket som vi har, liksom, med at du får hjelp, men så folk sulta rett og slett, og hadde ikke penger. Så tok Eva initiativet og startet en Facebook-innsamling, eller nett.
Ja. Ja, Facebook-innsamling. Og det ble jo svært resultat, altså. Ja. Og det ble sendt nedover penger til tre forskjellige steder. En menighet oppe i Tel Avi, og en menighet i Sugdidi. Det er forskjellige byer det her i Georgia. Også til Tbilisi. Ja. De ble velsignet med å hjelpe fattige og hjelpe de som ikke hadde noe. Ja. Hold den litt nærmere, tror jeg, men så hører vi bedre. Så moro å høre. Hva slags type hjelp snakker vi om her nå, Eva? Altså, først og fremst er det kanskje mat, da. Mm. Og husholdningsartikler. For det at når folk er hjemme, så har de har ikke rett og slett ikke penger. Penger tar slutt, da. Mm. Og Inge, jeg snakket med Inge, hun fortalte det at her dør ikke folk av korona etter hvert, men de dør av sult. For de har jo ikke noe penger. For de får jo ikke inn noe penger. Og da kjente jeg, fikk det skikkelig hjertet mitt at vi må hjelpe, så da sendte jeg ut en liten sånn hjertesukk på Facebook, da, om vi skulle samle inn litt penger, og jeg fortalte hvordan det var der nede. Og det ble veldig respons. Ja. Så først så samlet vi inn til Inga og det arbeidet som hun driver med i Tbilisi. Og så sendte Jan en melding om han hadde lyst til at vi skulle sende noe til Tel Avi også, for han er veldig god venn med pastoren der oppe, og det er vi alle sammen da. Men Jan har han spesielt på hjertet. Så jeg tenkte, ja, jeg kan jo prøve, nå har vi allerede samlet en del, tenkte jeg da litt sånn. Men jammen var det en stor respons der også, så fikk vi sendt en god sum penger opp til Tel Avi. Og det er litt, kan du si, det er ikke bare de fattige som trenger penger nå, når det er sånne tider, det er vanlige mennesker. For når ikke du har penger, så hjelper det ikke om du har hatt det bra, og du har hatt en jobb, for nå plutselig så har du ikke det lenger. Mm. Sånn at da sendte vi de pengene, og pastoren han delte ut penger til dem han kjente da, sikkert dem han kjente for, og så ga han også medisiner til det som da ikke hadde penger å handle medisiner for. Akkurat. Og ved siden av det så hadde allerede kommet inn en del penger til misjonsarbeidet da, i menigheten, som skulle være til nødhjelp. Ja. Så da sendte Erling nedover penger til Sugdidi. Ja. Du, før du fortsetter, Eva, jeg tror vi har noen bilder som vi kan vise litt ifra det. Ja. Så hvis vi bare får dem opp, så kan de bare gå og rulle litt i bakgrunnen her. Så får dere sett litt av det som sikkert en del av dere som er her har vært med på, men også mennesker kanskje der som sitter og ser på nettsendinga vår også, kanskje har vært med og gitt til. Så får dere se litt av den hjelpa da, som er kommet fram der nede i Georgia. Et sted til, sa du, Eva? Ja, det var Sugdidi. Sugdidi, ja, akkurat. Mm. Så der er det veldig mye fattigdom, egentlig. Veldig sånne store familier. Masse barn og masse eldre som holder sammen, og som de har egentlig veldig lite. Så der er det mye fattigdom. Og det er en som heter Inga, hun også. Ja. Og hun er jo handicappet. Ja. Hun og søstre, de var handicappet begge to. Mm. Og foreldre følte de ikke kunne klare seg å ta seg av dem, så de satte dem rett og slett ved en el for å dø. Oi. Og så var det noen som fant dem. Søsteren, hun døde, men hun her overlevde da. Og så fikk jeg lov å bo i en garasje, som var veldig kummelig. Veldig kaldt på vinteren og varmt på sommeren. Men nå fikk Inga og disse her, de fikk greie på henne. For de prøvde å ta tak i folk som hadde det ekstra vondt da. Mm. Og nå har de gitt masse hjelp fra konteineren, med ting fra konteineren. De har bygd inn garasjen, sånn at det er jo levelig der, og hun har fått TV, og så besøker de henne fast i måneden, da, så hun får klær og det hun trenger. Mm. Og hun er sånn at hvis ikke hun får hjelp av nabodama, så kommer hun seg ikke opp av senga. Akkurat. Hun får ikke gått på toalettet eller gjort noen ting. Nei. Så hun er helt avhengig, og hun har ikke fått noe hjelp av staten. For det sosiale støtteapparatet er ikke som i Norge akkurat. Nei, det er ikke det. Nei. Og det andre familien vi så litt av, de har tvillinger som da er født handikappet. Mm. Og jenta, hun ligger bare i senga. Ja. Og gutten, han krabber da, for han klarer ikke å gå. Mm. Så de får også hjelp. Og de har takket være at det blir sendt hjelp fra Norge, fra menigheten vår. Så får de hjelp hver måned til det som de trenger til.
Det er klart, jeg har det veldig tøft. Jeg så han gutten, så jeg tenkte, er det ikke mulig å få en operasjon på den? Er det ikke mulig å hjelpe? Jeg kjente det bare. Han kan gå på skolen, han er liksom ikke sånn tilbakestående, men han kan rett og slett ikke, det er et eller annet med beina hans, han klarer ikke å gå. Han krabber. Ja, akkurat. Vi har sendt rullestol dit da. Mm. Så de har fått hver sin fine rullestol fra Norge. Ja, så bra. Hvem er det som har vært med og gitt da, her hjemme? Ja, det er folk i menigheten, og folk utenfor menigheten, og slektinger av meg har gitt. Ja. For det har jo et stort nettverk på Facebook, ikke sant? Ja. Og det er mange som blir berørt når de ser mennesker som har det vondt, som har lyst til å være med. Ja. Så det er mange som har vært med. Tusen takk! Ja. Jeg vet at vi er så takknemlige alle sammen, og det er familien vår som er der nede. Ikke sant? For det er Inga, hun er en del av Elu-familien. Hun ble frelst når vi bodde der nede, og hun, jeg føler hun er vår familie, rett og slett. Ja, og familien hennes, ja. Og familien hennes, ja. Og til Tver i Russland har vi jo også fått hjelpe noen. Ja, der har vi også sendt penger. Ja. Sven, har dere vært i Georgia? Vi har bodd i Georgia. Dere har bodd i Georgia? Fra 97 til 98 i et år, ja. Så det var jo en stor opplevelse for oss å komme dit, for da var det veldig dårlige kår i Georgia. Ja. Det var en par år etter borgerkrig der nede, og russene hadde vært inne der og herja. Og folk, de lei veldig. Da var det også at folk hadde ikke arbeid, de hadde ikke mat, og de... Så da var jo veldig åpent for oss å kunne gå ut og fiske mennesker. Så vi startet en liten menighet der, i et pantomimeteater midt i sentrum av Tbilisi. Og først hadde vi møte ute i parker og greia, og folk kom og flokka seg rundt oss, og vi vitna og sto på og preka evangeliet. Inga, hun spilte gitar, og Pata, han... bas og det fosset etter for folk, og vi hadde oljeflaske med oss ute i parkene, og alle ville komme og bli salva og bedt for, og folk ble frelst og helbreda mange. Og etter hvert så var vi vel en 40 stykk som samlas jevnlig på møter, og da hadde vi dåp oppe i Tbilisi Måre, et vann, en kunstig innsjø der i byen. Jeg husker vi hadde campingbil der nede da, vi kjørte nedover med campingbilen vår, og så skulle vi ha dåp, og da telte vi 33 mennesker inn i campingbilen. Da kjørte vi opp for å døpe. Så da, han var helt ned på felgen, vet du, og ble stoppet av politiet, og politiet åpnet døren og lurte på hva det her var slags bil. Og så begynte de å le, vet du, og bare vinka oss videre. Det var den tiden. Ja, moro. Men de ble herlig døpt og fylt med en hellig ånd. Og, ja. Takk og lov. Så det var på en måte starten i Georgia det da? Ja. Når dere begynte der nede? Pluss at vi fikk kontakt med et barnehjem som fremdeles i dag får hjelp, blant annet av Visjon Norge. Ja. Og det blir det beste barnehjemmet som er der nede. Det er fleste barna der, de er handicappet. Når vi var der så var det 170 barn. Men vi begynte det lille arbeidet, og det utviklet seg, så nå ser det ut så flott alt. Hyggelig personale som jobber der, og ja, takk og lov, altså. Men hvorfor gjør dere dette her? Hvorfor drar dere av gårde? Altså, dere snakket om Russland for en del år siden, også Georgia. Dere har vært i andre land også, vet jeg. Jeg har vært i Romania, Polen. Ja. Men hvis jeg skal si det litt først da. Ja. For jeg var litt da, så drømte jeg egentlig om å bli misjonær. Ok. For jeg gikk jo i misjonssamband da. Og fikk høre masse historier. Og det var min drøm altså. Å kunne hjelpe dem som var i nød. Og reise ut og fortelle om Jesus. Og da jeg ble frelst igjen, holdt jeg på å si det. For jeg var jo en kristen, jeg var barn også. Men da jeg virkelig fikk et møte med Gud, da jeg var 24 år. Husker jeg, gikk jeg på Kvan kristensenter, og jeg... Det ligger utenfor Holmestrand, ja? Ja, utenfor Holmestrand. Der hadde vi et kristensenter, og var folk frelste, narkomane, alkoholiker, og sånne som meg.
Og da husker jeg gikk på jordet en dag, og så sa jeg til Gud at jeg synes det herlig å være med her, men jeg ønsker så Gud å kunne reise ut i verden og fortelle om deg. Er det ikke mulig, Gud? Akkurat da så var ikke tida der. Men det kom siden, så jeg tenkte på Gud, han er sånn som virkelig gjør våre drømmer, når de drømmene er født av Gud. Ja. Og jeg tror han legger drømmer og lengster ned i oss, at vi skal ta det på alvor, og skal vi bringe det fram for Gud, og så skal vi gå for det. Og da har jeg lyst til å fortelle en liten ting da jeg gikk på Livets Ord da. Så satt vi en gang, vi hadde time med han Johnny Foglander, og det var skikkelig herlig. Og han altså, det var en bibelskole og en bibellærer? Bibellærer, ja. Og han sa, nå er himmelen åpen, nå kan du bare komme fram for Gud og be om hva du vil. Og så Gud, fra Gud, nå hører han deg liksom. Det var, ble så virkelig, og så sa jeg til Gud at det jeg ønsker mest av alt er å reise ut i verden og fortelle om deg, Gud. Det er liksom reise ut, jeg bare hadde det i hjertet. Og da opplevde at Gud sa sånn indre stemme til meg, hvis du vil det, Eva, så må du gå den veien som fører dit. Så jeg har lyst til å si til deg, vær åpen for Gud, hva han vil i livet ditt, og gå den veien som fører dit, som du opplever at Gud leder deg. Ikke si noen ting, men gå den veien, for det er Gud med deg, og det er alt mulig. For Gud, han er miraklenes Gud, og han er ikke avhengig av andre mennesker, for at du skal gå der som Gud vil. Han er bare avhengig av at du har et villig hjerte og følger han. Wow. Gå. Ja. Etter det som Gud har lagt ned i hjertet ditt. Spennende, altså. Sven, hvordan ble det at du begynte å reise ut da? Ja, det var jo Eva igjen da som... Eva, du har skylda. På litt av hvert. Vi hadde jo opplevd mye med Gud ifra jeg kom til Kvanå da, og så helt frem til... Ja, jeg kom til Kvan helt i begynnelsen, i januar i 81. Og da traff jeg Eva, dvert, hadde vært der en måneds tid, og vi ble mer og mer kjent med hverandre, og fikk da følge med hverandre. Takk og lov, halleluja, jeg drømte om... Altså, jeg følte meg jo litt sånn, men jeg elsket jo Jesus, ikke sant? Første møte jeg kom på der i Låven, da ble jeg fylt med en hellig ånd. I Låven? Og satt i frihet, ja. Takk og lov, altså. Gud var der. Jeg husker det han som preket litt, det var bare noen korte prekene, og så var det masse vitnesbyrd, og så var det sang og musikk, og det var jubel og lovsang. Halleluja, det var, jeg bare satt og kikket på folket der. Det var cirka godt over 100 stykk på det første møtet jeg var på. Og mange kjente jeg jo igjen. De kom fra samme bakgrunn som jeg hadde. Det kunne jeg se på de og høre vitnesbyrd av dem. Og det bare sukka inn i meg. Altså, takk og lov, Herre. Hvis du vil, så sett meg fri. For jeg var ennå bundet av alkohol og rus. Men da var det han som ledet det senteret. Jan Hagen var jo med og startet det, men Jan hadde jo startet på Sebelån igjen. Og han som var på Kvan da, Dag Arneson, han bare midt under der, så bare knakket han i sammen, og så ropte han, Abba! Det var typisk han det. Og så profeterte han ut, du som er her, enten du er rørlegger, eller alkoholist, eller narkoman, eller nervevrak, Jesus setter deg fri nå. Og jeg bare satt der, og så bare ordet bare gikk rett inn i meg. Halleluja. Så da opplevde jeg at Gud møtte meg, døpte meg en hellig ånd og satte meg fri. Det er snart 30 år siden, eller 29 år siden. Amen, amen, amen. Fint hvis dere bare kan være her. Går det greit? Og så skal vi ta en bolk til. Sven, hvordan kan du si at dette her er sant? Dette med Jesus. At Jesus lever og... Og dette her, hvorfor kan du si at det er sant? Hvordan kan du være så sikker på det, Sven? Jo, for han møtte meg når jeg kalte på han. Hvordan møtte han deg? Kom han med hatt og stokk og briller og sa hei, hei, god dag?
Nei, det har jo seg sånn på litt annen måte. Fortell. Ja, du vil jeg skal fortelle hvordan jeg ble frelst? Gjerne. Ja. Ok, har vi kommet så langt? Ok. Ja, ja. Nei, da, det her jo, det jo passert 40 år siden nå, og jeg 70 år nå. Men Gud og Jesus og den hellige ånd, de har vært med meg hele tiden. Jeg har sett store ting, hva Gud har gjort, hva Gud kan bruke et enkelt menneske, sånn som meg, som var uten håp og uten Gud i verden. Blant annet, jeg har lyst bare å nevne det. Jeg var den første, jeg jobbet for Jan Hannevold for 20 år siden. Ja. Og så spurte han om jeg var villig å reise inn i Moldova og få kontakter der. Moldova, ja. Og det kjente jeg, det vil jeg bare mer enn gjerne. Ja. Så jeg dro ned alene helt til Moldova, gjennom Romania, og fikk med meg en rumensk tolk der, og fikk gode kontakter, dro ut med den helligånds ledelse, takk og lov. Og det arbeidet som gjøres i dag i Moldova utifra Visjon Norge, det har nesten ikke grenser for de som kjenner til det. Det var en liten menighet, liten og liten. De var en 200-250 stykker når jeg kom dit. Ja. Nå er de vel, ja, de er vel nærmest seg vel 10.000 med alle disse utpostene og de har og hovedmenigheten. Det er fantastisk. De har bygd skoler, eldrehjem og handicap-senter, og de holder på å bygge universitet. Første universitet i Moldova. Wow. Og de jobber inne i fengsler, og jeg har vært inne i fengslene der. Og... For de som ikke vet, så er Moldova et lite land i Østeuropa. Ligger litt inneklemt mellom andre land. Men har sin egen historie, og folk og språk har jeg skjønt også, de har. Så spennende, Sven, og det her fikk du være med på, ja, starten på. Ja, første mann ditt, som, at det ble et, det var, Jan var jo så begeistret, jeg kom hjem og viste bilder om alt det fatteslige, og de menneskene jeg møtte, og husker vi brøt oss inn i en leilighet der, og det var noen barn som gråt, jeg og et nytt pastopar som var sendt ut til en by. Ja. Og, fordi dere hørte noen som gråt? Ja, og de, naboene sa de har grått i 2 døgn der de barna. Wow. Og mora, hun var ute og drakk, og hun var veldig uberegnelig. Så jeg foreslo, la oss bryte oss inn der. Ja. Og vi brøt oss inn i den leiligheten, og der var det 2 små barn, en gutt og en jente på noen år. Og i dag så er de med i menigheten, og de er godt gift, disse barna, og takk og lov, Lena og broren, husker jeg ikke hva han heter. Takk og lov, altså. Wow. Halleluja. Men det var jo ikke det jeg skulle si. Det var jo dette vittnesbyrdet, men kan jeg få lov å gi et annet vittnesbyrd? Ja, ja, ja. Vi tar... Er det mulig også å få denne... Historier. Det da siste bildet vi hadde i den bildekavalkaden. Ja, det tror jeg var tre karer, var det det? Skal vi se. Der tror jeg vi hadde dem et lite øyeblikk. Nå er vi snart tilbake. Der har vi dem. Ja, herlige mennesker. Det var mens vi startet arbeid der i Tbilisi. Så du ser fra venstre, han heter Shura. Han var nyfrelst og kom fra Moskva og blitt frelst der nede. Og jeg hadde hilst på han dagen før det jeg skal fortelle om. Og han er helikoptermekaniker, Shura heter han, til venstre. Mm-hmm. Og så er det broren, han heter Rudik, han opplevde mirakler. Og så er det onkelen hans, han tok med på møte, det her er jo inne fra møte. Og han ble helbredet for psoriasis, onkelen. Du så forskjellen, det var bare, det forsvant. Men altså, det hadde seg sånn at vi hadde møter i det der pantomimeteatret. Og der kommer det løpende inn en mann. Er det georgier det her, eller? Nei, de er armenere. Det bor en armensk klan, en armensk gruppe, har en egen bydel i Tbilisi. Akkurat. Mange armenere. Ja. Armenia er jo naboland. Spennende, fortsett. Så denne her Shura, en liten kar,
kom løpende inn i møte. Jeg hadde hilst på han et par dager på forhånd. Han var nyfrelst, og han trodde alt var mulig for Gud, vet du. Men nå kom han løpende inn i møtesalen, og det var sånn lang med seter og greier nedover. Det var fullt med folk som satt der, men han bare løp rett i midtgangen og så helt fram til scenen. Og akkurat da sto jeg og preka forkynte evangeliet, og så kommer han og så tar han tak i meg. Sven, Sven, sier han. Og så kommer Patamann til Inga, han var jo møtevert der da, og han prøvde å stoppe han. Men så tenkte jeg, det er jo noe han vil formidle, denne mannen. Så jeg fikk en slags sånn overnaturlig medynk med han. Vi må høre hva han har å si. For han var så fortvilet og ivrig ut, han ville formidle noe. Så spurte jeg, hva er det for noe? Og så forteller han at min bror Rodik, i midten av bildet, han har ligget på sykehus i 3 uker. Han har ligget i kunstig koma på grunn av hjerteproblemer, lungeproblemer, og han ligger i respirator. Og nå sier de på sykehuset at de vil slå av respiratoren. De kan vel ikke bruke mer penger på han. Så da kommer han til å dø, sa bror, for han kan ikke puste selv. Og så bare så jeg fortvilelsen i øynene på denne mannen. Og så plutselig kom det bare noe overnaturlig til meg. Jeg tror det var troens nådegave. Og da bare talte jeg ut. Jeg bare talte i villvare, altså. Jeg følte jeg kunne si hva jeg ville. Og det jeg sa, det var at din bror skal bli helbredet. I morgen tidlig 10:00 så må du gå på sykehuset. Så skal du treffe din bror sittende i sengen og smile. Og så skal du fortelle han at det er Jesus som har helbredet han, og at Jesus vil frelse han. Og så, men jeg var så sikker på at dette her sprues og jeg formidlet, at det var fra Gud. Det var rimelig sprøtt, ja. Det var helt sprøtt. Det var helt sprøtt. Dagen etterpå så gikk vi skulle et eller annet ute i sentrum da. Det var i nærheten av det her møtestedet vårt. Og da kommer denne lille mann, Sjora, løpende mot oss. Sven, Sven, Eva. Og så forteller han at min bror, jeg gjorde akkurat sånn som du sa. Og min bror satt der og smilte og var helbredet. Og jeg formidlet og fikk be til frelse for han. Og dagen etter kom de på møte med onkelen sin også. For han hadde psoriasis. Han var totalt helbredet, han her med, som lå på sykehuset, broren Rodik. Og det er altså han i midten der. Ja, det er Rodik. Det var han som lå syk. Ja, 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 han lå for døden. Han ser temmelig levende ut der ja, han sitter ja, nå. Ja, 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 han ble helt mirakel. Gud gjør mirakler enda en dag i dag. Wow. Ja, si hva vi vil, mennesker og skeptikere. Og, ja, det kan man. Halleluja. Og så var jeg for broren på møte. Mhm. Selvfølgelig. Og du så jo bare at såret i ansiktet og armer og sånn, det bare forsvant, det blekna. Mm. Og det ble jo jubel. Og så ble jeg invitert hjem til denne familien. Og det var en svær familie, svær armensk familie. Og fikk lov å forkynne evangeliet for de gode nyhetene. Og de tok imot Jesus hele den store familien. Takk og lov altså. Wow. Halleluja. Det er herlig å høre. Fantastisk. Ja, når du er med på sånne ting, Sven, da skjønner jeg at dette med Jesus, det blir litt spesielt. Ja. Hvordan startet dette, Sven? Det startet med at jeg hadde... Skal vi kalle det eventyr? Dette er eventyret med Jesus. Ok, ok. Eller vil du fortelle noe annet først? Nei, jeg tenkte, går vi mot sluttene? Ja, vi begynner å nærme oss. Sånn. Ja, ja. Skal jeg fortelle mer til mirakler? Nei. Kan du ikke gjøre det når du har fortalt hvordan du møtte Jesus? Ja, det er det jeg lurer på om jeg skulle ta. Gjør det. Halleluja, det er ikke så lett å komme i gang, altså, men...
Men jeg har jo vittnet om dette i kanskje i flere hundre ganger i hvert fall. Rundt omkring. Men jeg får ta en kort versjon. At, for de som ikke har hørt det, mange her har hørt det mange ganger. Men jeg kjente jo ikke Gud og Jesus. Jeg trodde hvis det fantes en Gud, så var det en sinna oldefar som satt i himmelen med pekefingeren og klar til å ta meg. Men, og det er sikkert mange som har hatt det. En sinna oldefar, det var et nytt uttrykk, det har jeg ikke hørt før. Men min erfaring etter hvert, den ble jo det totalt motsatte. Jeg hadde jo rotet til livet mitt, sånn at jeg hadde drikket mye, ruset meg mye, havnet de siste årene før jeg ble frelst ned i København, og gikk der nede på livet, som de sier, og surret og rotet, og var med på litt av hvert. Vanket sammen med mordere og prostituerte og ranere og ja. Men jeg var kanskje en av de. Men det var ikke det jeg skulle fortelle. Men jeg kom tilbake til Stavanger hvor jeg hadde bodd tidligere. Jeg hadde jobbet i Nordsjøen i mange år og hadde bra jobb. Men det var mye fritid mellom turene, ikke sant? Da var det drikking og festing. Og til slutt så drakk jeg meg fra jobb og alt. Og havnet i København. Men etter halvannet år så kom jeg tilbake til Stavanger som et vrak av rus. Og da hadde jeg en søster som jeg fikk bo hos, som heter Synøve. Hun er hjemme hos Herren nå. Men jeg var jo ute stadig på fylla, som de sier. For når en alkoholiker som er periodedranke, det bare kommer, og så klarer du ikke å stå imot, og så må du bare drikke, og det kunne vare en måned eller to, eller det var et forferdelig liv. Jeg hadde prøvd masse institusjoner opp igjennom tida, kameratklubbet, Blåkors hadde jeg vært, og Gjellestadklinikken, som var spesialklinikk i Bergen, hadde jeg vært flere ganger. De har sendt meg fra jobben dit og betalt opphold, og A-klinikk hadde jeg vært på. Ingenting som hjalp. Ingenting som hjalp. Så da var det jeg i Stavanger oppe i en sånn kåk, et hus hvor det var bare festing og turing. Og våkna midt på natta da. Og det var forferdelig. Jeg letet om det var noe å drikke. Men det var ingenting. Og jeg spurte og vekte folk der i huset. Og nei, det hadde ikke noe. Det var tomt alt. Og da begynte jeg å høre slags stemmer opp i hodet mitt. Og de stemmene, de ble klarere og klarere og høyere og høyere. Det var helt forferdelig. Og de sa at jeg skulle gjøre forferdelige ting, og til slutt skulle jeg ta livet av meg selv, for hele verden var bare en bløff, sa de til meg. Og jeg trodde dette. Jeg trodde, det var virkeligheten for meg, altså. Jeg hørte virkelig stemmer. Men så, samtidig kunne jeg tenke normalt innimellom. Og så tenkte jeg, er det sånn å bli gæren? Er det sånn å bli sinnssyk, tenkte jeg. Og jeg var livredd. Det var det verste jeg opplevde i hele mitt liv. Og så tenkte jeg at jeg vil ikke ta livet av noen. Men jeg vil prøve en ting, og det å komme ut til Rogaland sentralsykehus midt på natta. Klokka var over 12 på natta. Og jeg var forvirret og gikk ut til nabohus og ringte på. Ut kom det et eldre ektepar som var godt opp i året. Og de lyttet til meg hva jeg hadde å si. Jeg sa det, jeg må komme meg til Rogaland sentralsykehus, for jeg hører sånn og sånn. Og da så jeg ikke ut, da hadde jeg langt hår og var skjegget og hølet i bukser og skjorter og lukta av meg. Jeg levde delvis ute på gata. Og de sa, vi vil ordne en taxi til deg. Og så ringte de etter en taxi til meg, og så betalte de taxien for meg. Så jeg kunne dra ut på sykehuset midt på natta. Kom inn der i resepsjon og prøvde å forklare hvordan tilstanden min var. Bak en glassvegg satt en mann og en dame. Og
jeg forklarte at jeg kommer til å ta livet mitt hvis ikke... Det hadde jeg bare bestemt meg for. Får jeg ikke plass der, så tar jeg mitt eget liv. Det var fast bestemt. Det er ganske alvorlig, ja. Ja, det var min største krise i mitt liv. Og så kikker de på hverandre og blar i noen bøker, og så sier de dessverre, vi skulle gjerne hjelpe deg, men vi har ikke plass på sykehuset. Det ligger folk på gangene oppe på avdelingene. Og så da bare tok jeg peiling på utgangsdøra. Akkurat når jeg tok i håndtaket på utgangsdøra, skulle gå ut, så hører jeg en myk stemme bak meg, en damestemme. Så tenkte jeg, hva er det nå som skjer? En myk stemme i stedet for disse vonde stemmene. Og jeg snur meg, og der står det en ung sykesøster. Og kommer meg i møte og sier, hei, hei, unge mann. Og så kommer hun meg i møte og så forteller hun at jeg har hørt hva du prøvde å få til. Så jeg har ordnet en seng oppe i tredje etasje på medisinsk avdeling til deg. Ute i gangen. Wow. Og i gangen der lå det fullt med senger faktisk. Og akkurat da var det fullt på sykehuset. Det her var høsten 1979. Høsten 1979. Litt over 40 år siden. Og da tok hun meg med opp på avdelingen selvfølgelig, og fikk en seng på gangen og fikk legge deg ned her, og så skal jeg gå og finne litt beroligende til deg, sa hun. Og så... En reddende engel, det. Ja, det var det. Blant annet. Og hun forsvant da, og så lå jeg der i senga og hørte disse stemmene ble høyere og høyere. Det var akkurat så hele hjernen min skulle eksplodere. Det var helt forferdelig. Og da liksom tenkte jeg, jeg klarer ikke mer. Og så tok jeg tak i sengegavlen og skulle reise meg opp. Jeg løper ut og tar livet mitt, sa jeg til meg selv. Og akkurat da så var det som lyn fra klar himmel, så kom det en sylklar tanke inn i hodet mitt. Og den tanken sa at det er jo djevelen som holder på med deg, Sven. Det er djevelen som er i sinnet ditt. Og hvor det kom fra, jeg tror det kom fra Gud. Ja. For det ble så virkelig, denne djevelen, han ble så virkelig for meg, at jeg trodde på det. Ja. Jeg trodde at det var han som holdt på i sinnet mitt. Og jeg var desperat. Og akkurat i samme øyeblikk så bare kom det en annen tanke til meg. Lynraskt. Og den tanken sa at, den kom jo sikkert fra meg selv, at da må det jo finnes en Gud, tenkte jeg. Og akkurat når jeg sa det, så kjente jeg bare Guds kjærlighet rundt hele brøstet mitt. Og det gikk gjennom hele kroppen min. En vidunderlig kjærlighet som jeg aldri hadde opplevd. Og det var helt fantastisk, altså. Og så tenkte jeg, nei, så sa jeg, å Gud, det er jeg, du finnes, Gud, og du bryr deg om lille meg, som ligger her. Og så sa jeg til Gud, du må aldri forlate meg, Gud, jeg vil ha deg. Hvordan kan jeg beholde det her følelsen jeg har, Gud? Og så akkurat da så viste Gud meg noe som jeg hadde opplevd 10 år på forhånd. Jeg virkelig hadde opplevd det. Jeg gikk på gata opp forbi torget i Stavanger, ut for domkirka der. Jeg var 19 år da. Hadde nettopp slappt ut fra ungdomsfengsel. Og da traff jeg 2 ungdommer, en gutte og en jente, på torget der. Og jeg så dette, som du ser på en 70-tommer TV-skjerm. Der så jeg meg selv ovenifra. Bildet var ovenifra. Da så jeg meg stå der, og disse ungdommene kom og vittnet for meg, og ga meg en traktat, hvor det stod Jesus elsker deg på. Wow. Og så vittnet de for meg at Jesus, han guttene, han tok meg til side, og så sa han, hvis du kommer i virkelig problemer med livet ditt, han var virkelig i ledelsen fra Gud, denne unge gutten, hvis du virkelig kommer i problemer med livet ditt, alvorlige problemer, så er det en du kan rope på,
og hans navn Jesus. For Jesus sier, jeg er veien, sannheten og livet. Ingen kommer til Gud uten gjennom Jesus, sa denne gutten. Og dette hørte jeg. 10 år på forhånd, jeg hadde ikke tenkt på det siden. Men jeg så det. Gud hadde noe å ta tak i da. På grunn av de var lydige og gikk ut og vitnet for mennesker. Og da visste jeg jo veien til Gud. At det var Jesus som var veien til Gud. Og da ropte jeg, Jesus, hvis du finnes, kom og ta over livet mitt. Frels meg. Ta hånd om meg, hvis du kan bruke meg, så, som jeg ikke tror du kan. Men gjør hva du vil med meg, Jesus. Jeg vil ha deg. Og da kom han som en foss fra toppen av hodet mitt. Så bare strømmet det herlig, akkurat som strømmer av levende vann. Akkurat så du kan lese om søt honning i Bibelen, ikke fra Davids tid som rant ned over skjegget. Dette opplevde jeg, akkurat så det hyllet meg inn i, det var helt vidunderlig, altså. Å, jeg takket Jesus, jeg takket Gud midt på natta der. Og så åpnet Gud himmelen for meg, så jeg kunne høre englesang. Tusener på tusener av engler. Jeg bare visste det var englene som sang for meg. Og så hørte jeg et annet kor som også sang i samme melodi. Og da visste jeg bare, uten at jeg kjente til Gud, dette er de som er døde i troen på Jesus. Som er i paradis. Wow. Og det var den jubelen, vet du. Det er jo jubel og lovsang når en frelser vender seg om, står det i Bibelen, ikke sant? Halleluja, og de sang for meg. Og det var musikkinstrumenter av alle typer, noen som jeg aldri har hørt maken til, og det var en dyp bass, husker jeg, så gikk gjerne, vibrerte var gjerne hele kroppen min. Og det var vidunderlig, og dette sto på cirka et minutt, så bare forsvant det, og den Guds fred som jeg var fylt med. Og disse stemmene var borte. Jeg var så takknemlig. Jeg opplevde Guds fred, Guds kjærlighet, Guds herlighet, altså. Jeg var hyllet inn i det. Jeg visste bare, nå, dette er å bli en kristen, tenkte jeg. Jeg kjente ikke ordet frelsen, født på ny. Men det, jeg bare visste, nå er jeg en kristen, nå tilhører jeg Gud og Jesus. Amen. Halleluja. Og da kom denne sykepleien tilbake. Ja. Med medisiner. Ja. Og jeg fortalte jo, jeg tok jo ikke de. For jeg kjente meg jo så sterk. Så jeg fortalte jo hva jeg hadde opplevd. Ja. Og nesten i begynnelsen når jeg prøvde å forklare for henne, dette her store jeg hadde, det hadde skjedd i løpet av bare 3-4 minutter, min opplevelse med Gud. Ja. Og da begynte hun å gråte. Så wow. Fortalte hun meg at hun var en kristen, og hun hadde bedt for meg når hun hørte på, og jeg sto der og ville inn. Wow. Takk og lov, altså. Og så løp hun og hentet et nytt testament til meg, og tok omkring meg, og tårene trillet, og en ung sykesøster. Og så slår jeg opp det der nytt testamentet, bare tilfeldig. Og bare øynene mine faller rett ned på verset hvor det står, min fred gir jeg deg, ikke som verden gir. Wow. Halleluja. Sven, enten så er du spik, spennende, sprø, gæren, eller så er virkelig det du har opplevd noe som forvandler liv fullstendig, altså. Eva, det er tøft å gifte seg med en sånn kar, ja. Ja. Jeg er ikke helt sikker da. Hvem som har det tøppest. Ja. Ok. Nei, vi skal ikke ta den. Men videre. Men, Sven, jeg skjønner at når du opplever Jesus så radikalt og tydelig og klart, så blir det ikke noe du så lett glemmer eller har lyst til å gi slipp på. Jeg tenker den forskjellen som du opplevde fra det ene øyeblikket, som du sa, stemmer som plaga deg. Jeg har hørt en del mennesker som opplever de tingene der sånn, som du snakker om nå. Og for deg var det altså så tydelig og klart at dette er djevelen som plager deg. Og så til å høre da, for så vidt denne myke stemmen av en sykepleier. Og jeg sier takk Gud for sykepleiere, Og leger og helsevesen som i tillegg har opplevd Jesus da. Mm. Og som blir brukt og lar seg bruke, som hun gjorde da,
som på en måte en reddende engel da, inn I din situasjon og ga deg en seng, selv om det var fullt på sykehuset, som ba for deg. Jeg tenker hva det gjorde også I den situasjonen at hun da tok deg inn I hjertet sitt, ba for deg, og så opplever du Guds kraft der I senga, som setter deg fri, og så får du høre engler som synger, og du får høre Guds stemme som taler til deg, og den påfølgende freden, som du, ikke sant, så forferdelig manglet da, og ikke hadde. Da skjønner jeg, Sven, at det blir vanskelig å bortforklare dette her, ja. Ja, det gjør det. Mm. Og det var jo ikke ferdig der, for tidlig på morgenen, jeg fortsatte litt til. Ja. Mm. Med samme, altså løpende historie. Ja. Ifra frelsen. Mm. På sykehuset der lå jeg I Guds fred og priste Gud hele natta, så tenkte jeg... Heng med litt til, du som med på nettsending. Vi skal snart be for deg som der ute, og vi kommer til å be for mennesker her også. Men Sven skal få fortsette litt til, og så skal han få lov til å være med og be også for deg som med og ser på, og som har behov I livet ditt. Fortsett, Sven. Jeg hadde jo en søster, som jeg nevnte, Synøve. Hun bodde på Tau, og I ferge over fra Stavanger til et lite sted som heter Tau. Jørpeland ligger rett ved siden av. Og der bodde hun. Og jeg visste jo at hun var blitt en kristen. For 3 måneder siden da, så hadde hun mistet mannen sin I en ulykke. Og presten hadde vært hjemme, og det var en ordentlig prest, så han ba til frelse for søstra mi. Og det visste jeg, hun hadde vitnet for meg, min søster. Men hun visste ikke hvor jeg var henne nå, vet du. Så jeg husker jeg satt I telefonkø ute der det var en sånn ringetelefon, vet du, så en lur, ikke sant? Og så satt det flere mennesker rundt der som skulle bruke telefonen nå. Og jeg vitnet for alle sammen og fortalte hva jeg hadde opplevd I natt. Og folk de bare kikket på meg, og de kjente som Guds nærvær, hellig nærvær, altså. Det var helt fantastisk. Og de lyttet, vet du. Og så ble det min tur til å ringe. Jeg skal ringe til søsteren min og fortelle hva som har skjedd, fortalte jeg de. Og så var det min tur, så tok jeg telefonen, og så sa jeg, hei, Synøve. Hei, Synøve, vet du hva som har skjedd? Ja, jeg tror jeg vet det, Sven, sa hun. Ja, jeg blitt en kristen, sa jeg. Ja. Og så fortalte hun at I natt så våkna hun 00:30 på natta. Og så gikk hun ned for å lage seg en kopp kaffe. Den tiden så drakk man kaffe både natt og dag. Så det her noe nymoten, så at den liksom ikke skal drikke på kvelden. Jeg tar meg godt en kaffe på natta, ja. Sover like godt. Men det var ikke det da. Men, og hun forteller. Hun gikk ned og laget seg en kopp kaffe, og kikket litt I Bibelen, og så var hun på vei opp til soverommet sitt, opp I andre etasje, og så kommer hun halvveis I trappa, og så kjenner hun bare at knærne svikter, og så ble hun liggende på knæ I trappa, og så kom det en sånn nød ifra Gud over hun, og for meg, for broren min, sa hun. Og jeg ropte til Gud og sa, du må hjelpe Sven der han nå. Du må frelse han, du må frelse broren min. Akkurat når det skjedde, når jeg lå på sykehuset. Wow. Ikke det fantastisk? Hvor mange som var med for at jeg skulle bli frelst? Ja, jeg tenker på, altså søstra di, som får det akkurat samme natta, får deg så sterkt på hjertet. Så denne sykepleieren som kommer inn, ikke sant, og tilbyr deg plass, som ber for deg. Også denne gutten og jenta da, som 10 år før bare ute og deler ut traktater om at, som forteller at Jesus elsker deg. Ja. Og så står du opp, og så deler de bare noen få ord med deg. Og så det borte. I 10 år. Takk og lov. Og så kommer det tilbake igjen samme natta. Ja. Ja. Og gjør at du skjønner at det jo Jesus. Amen. Er ikke det herlig? Og dette eldre ekteparet, de var også I Guds plan, som ja. Betalte taxi for meg. Ja, som ja, betalte taxin til sykehuset for deg. De hadde hørt så mye gærent oppe I den nabokåken deres, men de hadde varm hjertet. Ja. Så sånn, altså, sånn kan liksom
små ting som ikke vi tenker over, være med å bety så mye for mennesker som trenger Jesus. Og alle trenger vi Jesus. Eva fortalte hvordan hun trengte Jesus. Jeg kan fortelle hvordan jeg trengte Jesus. Og Sven, som trengte Jesus den natta spesielt. Sven, vi går mot slutten nå. Er det noe helt til slutt som Eva, du, eller som dere har lyst til å si, men jeg har lyst til å utfordre deg, Sven, til å være med og be for de som er med og ser på, før vi går av nettsending. Er det noe dere ønsker å formidle helt til slutt? Ja, altså jeg hadde jo egentlig tenkt å fortelle hvordan jeg fikk Georgia på hjertet, men jeg kan jo si det veldig kort da. Ja. For det, da hadde jeg 4 små barn, Sven var vel ute og jobba, tenker jeg. Jeg var hjemme og så på TV hvordan georgierne rømte over fjellet, over Kaukasus, fordi at det var borgerkrig der. Ja. Så jeg all den strømmen av flyktninger, og så bare kjente jeg inni meg akkurat noe som det smelta hjertet mitt, det rørte meg, og jeg bare ropte, kjære Gud, jeg har så lyst til å hjelpe dem, jeg har så lyst til å gjøre noe for dem. Mm. Men hva kan jeg gjøre? Men jeg bare fikk sånn veldig nød for akkurat det georgiske folket når jeg så den på TV da. Ja. Og når vi da dro til Tver, en god del år etterpå, så var de første som ble frelst, var Inga og Pata fra Tver. Sånn at, nei, fra Tver, fra Georgia. Ja, som bodde i Tver da. Ja, som bodde i Tver. Og en stund etterpå så dro vi til, vi kjørte bil nedover til Georgia. Og vi forkynte evangeliet, sånn som Sven sa. Men det som var forferdelig akkurat på den tida da, var at det var strøm bare 4 timer i døgnet. Ellers så var det mørkt, og en dag så sto jeg på møte, og da var jeg som sa noe, og så ble det mørkt. Vi forkynte jo like godt i mørket, stemmen var jo den samme, men da bare kjente jeg det kom noe inni meg. Og så sa jeg at nå skal vi tro Gud for at Georgia skal få strøm 24 timer i døgnet. Og folk fnyste, og de lo litt sånn i forakt, da, men de tørte vel ikke sånn veldig, men jeg skjønte det var ingen som trodde noe på det. Men hvert møte vi hadde, så ba vi til Gud om at vi skulle få strøm 24 timer i døgnet. Og etter et par måneder, tenker jeg, så sammenkalte vi med alle troende menighetene i byen til møte på Pantomimeteatret for å be til Gud for elektrisiteten og for mot all korrupsjon som var i landet, for det var helt forferdelig korrupsjon. Polisen stoppet det hele tiden for å få penger. Og da ba vi 3 dager, og på den tredje dagen, når ingenting hadde skjedd, men vi hadde skikkelig bedt, sånn som vi hadde lært på livets ord, vet du, og Sven han ledet oss i bønn, og bare brøyt igjennom med rambok og det hele. Pastorene var med der, og så da det var omtrent slutt, da kom det også en mann løpende. Det kom stadig menn løpende. Og fortalte, vet dere hva som har skjedd? Nå har amerikanerne lovet at de skal ta over strømforsyningen til Georgia. De har lovt å strøm 24 timer i døgnet. Og det skjedde. Ja. Akkurat som dere hadde bedt. Akkurat som jeg hadde bedt om. Jeg tenkte på en liten tanke som kommer opp i det. Det kan skje mirakler. Amen. Og ikke bare det, men de tok også tak i korrupsjon i landet. Mm. De hadde møter, og jeg tror en masse av polistyrken ble satt av, og så ble det skikkelig politifolk i gata. Opprydning. Opprydning, ja. Ja. Sånn at det skjedde en forandring i det landet. Fantastisk. Jeg tenkte på at noen små mennesker som tror på Gud kan gjøre forandringer. Amen. Du og jeg, vi kan gjøre forandringer når vi tro på Gud, og vi gjør det som Gud legger i hjertet vårt. Amen. Alt er mulig. Amen. Gud, han er miraklenes Gud. Vet du, han elsker oss, og han har en plan for livet vårt. Mm. Og jeg skal bare avslutte med et ord før Sven skal lede i bønn, som jeg har opplevd. Det har vært inni meg de siste månedene, kanskje de siste årene. Da står det, jeg vet de tanker jeg tenker om dere, sier Herren. Fredstanker og ikke tanker til ulykke, for å gi dere framtid og håp. Halleluja, Gud, han gir fremtid og håp. Og vi har fremtid, vi skal til himmelen. Jesus bor i hjertet vårt, og han ønsker å bruke deg og meg, små, vanlige mennesker, til å gjøre mirakler,
til å gjøre store ting når vi bare setter vår lit i han og tror på han. Alt er mulig. Amen. Alt er mulig. Mm. Og tro er visshet, sier Bibelen. Mm. Her inne, ikke her oppe. Ikke sant? Her inne, her nede i hjertet. Sven, du avslutter, og så ber du for mennesker. Og så skal vi prise Herren etterpå. Mm. Gjerne bare klunker litt. Spille litt, Anne, kan du det? Ja, takk og lov. Jeg så glad for at vi har fått lov å vært her i dag. Amen. Og formidlet det vi har gjort. Men da tenker jeg, du som ser på, du som er her, om du er her som ikke har, kjenner hva vi snakker om, sånn konkret i livet ditt, hvis du ønsker mer samfunn, nærmere samfunn med Jesus, du kan ta imot Jesus mens jeg ber. Du kan invitere han inn i hjertet ditt, sånn som jeg gjorde. Jesus, hvis du finnes, kom inn og ta over livet mitt. Frels meg, Jesus. Takk og lov, Jesus, for at du er levende og virkelig. Takk at du bor i våre hjerter, vi som tror her. Halleluja. Takk og lov at det brenner i våre hjerter til å formidle det videre, Herre. Det levende budskap du har plantet i hver troende, Herre. Takk og lov, Jesus, jeg ber om at mennesket skal ta imot deg, Herre. Halleluja, få evig liv med deg, Jesus. Få oppleve din fred og din kjærlighet og din glede, Herre. Og takk og lov, du er ubeskrivelig Gud. Alle dem som tok imot ham, tok imot Jesus, dem ga du rett til å bli Guds barn, dem som tror på ditt navn, Herre. Halleluja, takk og lov, Jesus. For så høyt har du elsket verden at du ga din sønn den enbårne, for at hver den som tror på deg ikke skal gå fortapt, men er evig liv. For Gud sendte ikke sin sønn til verden for å dømme verden. Nei, men for at verden skulle bli frelst ved ham. Takk og lov, Jesus, at du er verdens frelser. Takk, Jesus, for alle de mirakler vi har fått lov å oppleve og sett, Herre, du gjør, Herre, både i inn- og utland, Herre. Takk og lov at vi har fått lov å se at lamme går og døve hører og døde blir reist opp. Halleluja, alt det på grunn av deg, Herre. Halleluja, takk og lov, Jesus, at jeg bare kaller mennesket til frelse nå, Herre. Inviter Jesus inn i livet ditt. Jesus kommer snart igjen. Tidens tegn viser det. Verden er i frykt, men hos Jesus kan du få fred i hjertet, både med Gud og med mennesker. Og du har sikret framtid og håp, Herre, så Eva nevnte her. Det er derfor Jesus kom, for å gi deg framtid og håp, for å løse lenker og bånd som du sliter med. Enten du er bundet av det ene eller det andre. Jeg får lov å tale ut på vegne av Jesus. Frihet. Frihet for de fangne. Amen. Løslatelse for de bundne. Syn for de blinde. Yes. Halleluja, Jesus. Takk og lov, Jesus. At du er den som helbreder oss, Herre. De som har vondt og sliter og har det tungt, Herre. Med sykdom og plage. At du rører ved de, Herre. Halleluja. At sykdom må gå i ditt mektige navn. Mageproblemer, magesår og andre problemer med magen. Ja. Være helbreda i Jesu navn. Jesu navn. Halleluja, halleluja. Takk, Jesus. Å, Ramboria, takk og lov. Takk, å, vi inviterer deg inn, Herre. Takk, gjør en forvandling, Herre. Mm. I menneskers liv, Herre. Halleluja. Med at du kommer de alltid i møte, de som sukker eller påkaller deg, Herre. Halleluja, Jesus. Takk, takk, Jesus. Lov, takk at du setter fri fra angst akkurat nå, Herre. Angst og depresjon må gå i Jesu navn. Frykt og uro for framtiden i Jesu navn. Den forsvinner når du tar imot og sier ja til Jesus. Si, Jesus, kom inn i mitt hjerte. Kom inn i mitt liv. Gjør en forvandling her inne. Jeg kan ikke fikse det selv, men det kan du, Jesus.
takk at du tok all min synd på deg. Og jeg går fri på grunn av deg, Jesus. Så går angst, så går bekymring, og så går uro og frykt ifra livet ditt. I Jesu navn, vær fri fra frykt og angst. I Jesu navn. Halleluja. Amen. Amen. Takk for at du var med oss. Nå skal vi prise Jesus. Og så er vi i Guds nærhet fortsatt, vi som er her. Og kanskje Gud har noe mer han ønsker å si til oss. Gud velsigne deg for at du var med og så på Eliu TV.